Når uhell skjer til sjøs, får det ofte store konsekvenser for menneske, miljø og materiell. Du husker sikkert Full City-havari i 2009. Eller ulykka med det islandske skipet Godafoss på Hvaler i 2011. Eller hurtigruteskipet Nordlys som kom i brann utenfor Ålesund høsten 2011. Dette var ulykker med store skip i kystnære områder. Mennesker omkom, store materielle skader og Forurensning av strandsonen var noen av konsekvensene. Det har òg hendt at passasjerbåter har havarert og mennesker omkommet. I alt 143 norske skip havarerte langs kysten i 2009. På norskregistrerte skip i norske farvann omkom 11 personer samme år. Tolv personer omkom i internasjonale havområder. Talene for 2008 er To personer omkommet langs norskekysten og tre omkomne utenfor norsk farvann. Noen av tiltakene for å øke sikkerheten til sjøs er bruk av los, bedre merking av fareleder, høyere beredskap når det gjelder slepebåter og oljevernutstyr, samt oppretting av sentraler som styrer skipstrafikken.